Ja, god romjul, folkens. Her kommer fredagsvitsen. Det var denne lille jenta som spurte mora si hvordan hun blei til. Jo, da svarte mora. En gang for mange år siden plantet faren din og jeg et lite frø. Vi tok vare på det lille frøet hver dag til den dag begynte å spire. Etter hvert så kom det mange blader på den, og til slutt ble det lille frøet til den vakreste plante. Da tok vi bladene, tørka de og røyka de. Da blei vi så steine at vi knulla uten gummi.